Skal vi se. Se der. Der har vi noen. Hei. Med en kortstokk i tillegg. Nå blir jeg utkonkurrert med en gang. Det helt sikkert. Du gjør jo ting. Hva heter du? Jeg heter Sondre. Du heter Sondre. Du gjør jo ting med en kortstokk, kan jeg se allerede, som jeg bare kan drømme om. Jeg lurer på om vi skal velge noen andre. Ja, det er kult. Det er kult. Det går for fort for kamera, Sondre. Du må roe ned tempoet. Hva er oddsen? Jeg treffer en bruker som jeg ikke kjenner. Altså. Ja, ja. Slutt nå. Slutt nå. Nei, så kult. Sondre? Ja? Jeg hadde tenkt jeg skulle gjøre et kort triks på deg, men jeg tror du kan det, men det gjør jo ingenting. Men det er tøft nok for deg. Jeg hadde lyst til å gjøre et kort triks på deg, og vi skal gjøre sånn som dette her. Hvis du legger fra deg kortstokken. Ja. Og så skal vi gjøre sånn som dette her. Nå skal jeg se om jeg får dette her til, for det har forsvant litt av bildet mitt, men det gjør ingenting. Ser du at alle kortene er forskjellige, Sondre? Ja. Kanskje du bare si et kort, akkurat hva for et kort du vil? Ok. Yeah. Jeg skal bare se. Yeah. Har jeg kløver 8? Kløver 8. Da skal jeg gå inn og finne kløver 8. Og så skal jeg vise deg noe gøy med dette trikset. Og for å gjøre dette litt spesielt, sånn at vi vet at dette er ditt kort, Sondre, så vil jeg gjøre følgende. Nå kunne jeg ha skrevet navnet ditt på kortet. Men i og med at du sitter der og kan trulle selv, så kommer folk automatisk til å si «Dette er avklart spill, herfra til glade jul». Så den første kommentaren jeg ser med et tilfeldig navn, den kommer jeg til å skrive på her. Ok. Ja, er ikke det en god deal? Vi ser om det kommer et navn hvert øyeblikk. Dei, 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 dei. Det er litt forsinkelse og sånn, men det gjør ingenting, for det er fredag. Bente! Kommer som det aller første navnet jeg ser, det var Arne Hegdal som skrev Bente. Det jeg gjør da, Sondre, det er at jeg skriver Bente på dette kortet, sånn at vi vet at kløver 8 er det kortet som er valgt. Igjen så står teksten speilvendt, så det er noe helt rett, det får vi bare tåle. Men, da har vi fått et kort som er helt unikt. Det er du enig i? Ja. Og det vi kan gjøre da, det kan vi gjøre sånn som dette her. Hvis vi lar kortet ligge på toppen av bunken, akkurat sånn som dette, så kan vi ta kortet og snu det rundt og legge det inn i midten. Og her kommer det som er gøy. Hvis jeg knipser med fingrene nå, så kommer det kortet stille og rolig opp til toppen igjen. Akkurat sånn som det. Det er ditt kort, for det var du som valgte kløver 8, og det var Bente sitt navn som kom på. Synes du det gikk litt for fort, eller skal vi ta det litt senere? Du kan ta det litt senere, hvis du vil. Da tar jeg det litt senere, for det er ganske stilig hvis vi gjør sånn som dette her. Kortet til Bente ligger helt øverst. Ja. Og det er jo, det vet jo du også, det er alltid noen som sier at akkurat i det kortet går inn, det er da vi som driver med kortrulling gjør et eller annet humbug. Du kan se det klart og tydelig, at kortet er ikke på toppen enda. Først er du nødt til å trykke kortet helt inn, og knipse med fingrene, det er da det kommer helt opp. Akkurat sånn. Kult! Det er ganske tøft. Ja. Den hadde du ikke ventet når du sto opp i dag. Nei. med det samme, jeg har det her. Vi kan jo ta en til med en gang. Og vi kan prøve å få dette her til. Hvis vi gjør sånn som... vi gjør sånn som dette her. Ok. Jeg skal prøve å få deg til å velge et kort, og så vil ikke jeg se kortet. Så hvis du føler at jeg er jukse, så må du si ifra. Men hvis vi gjør sånn. Hvis du sier stopp når jeg tar tommelen ned sånn. Stopp. Akkurat det? Ja. Ok. Det øverste kortet her, nå skal jeg lukke øynene mine og holde foran. Det øverste kortet her. Ja. Klarer du å se det nå? Ja, jeg klarer å se det. Ok. Og hvis jeg legger det tilbake igjen nå, så klarer ikke jeg å se det, sant? Ja, nei. Du klarer ikke det. Og så tar jeg resten av kortet, og legger de oppe der. Sånn at en eller annen plass inne i kortstokken her nå, så ligger det et kort som du har sitt på. Ok? Ja. Sondre, hvor lenge har du holdt på med trulling? I cirka 8 måneder. Jeg startet, skal vise deg først. Nei, jeg trenger ikke det. Nei, vi kan ta det etter for meg og deg. Men 8 måneder? Ja. Har du blitt flinke og liksom sånn holde på hemmeligheter og sånn? Ja, ja. Men sånn, egentlig, det jeg holder på med, jeg holder på med cardistry. Ja. Og så holder jeg på med sleight of hand. Ja, kult.
Men da har du blitt flink og liksom ikke forteller ting til folk og sånn? Ja, ja. Ja, det er bra. Det er bra. For det du skal gjøre nå, du skal prøve å ha ditt beste pokerfjes. Du skal være så alvorlig du bare klarer hele tiden, så skal du se rett inn i kampen. Ja, ok. Og så kommer jeg til å stille deg noen spørsmål, og uansett hva svaret på spørsmålet er, så skal du svare nei. Selv om det er feil svar, så skal du svare nei. Okay. Uansett. Ja. Har du forstått oppgaven? Ja, jeg forstår. Ja, men det begynte jo veldig bra. Hva var det du skulle svare? Nei. Vi prøver en gang til. Uansett hva som er rett av svar, så svarer du nei. Ja, okay. Har du forstått oppgaven? Nei. Nei, da er vi da. Sondre, du skal tenke på det kortet som du nettopp trekk, og så skal du se inn i kamera hele tiden, og så skal du si til meg ja eller nei. Kortet ditt er svart. Nei. Kortet ditt er rødt. Nei. Kortet ditt er svart. Nei. Kortet ditt er rødt. Nei. Nei. Når du sier nei nå på svarte kort, så ser jeg at du prøver så hardt du kan å holde deg alvorlig på det. Det er for at du skal få meg til å tro at du egentlig skulle ha sagt ja der. Kortet ditt er et rødt kort, for det er bare måten du svarer nei på når du sier ja. Det er et rødt kort. Hvis det er et rødt kort, så har du en hjerter eller en ruter. Så vi går videre, så sier vi at kortet ditt er en hjerter. Nei. Kortet ditt er en ruter. Nei. Kortet ditt er en hjerter. Nei. Kortet ditt er en ruter. Nei. Nå sliter du litt med å konsentrere deg. Det er helt i orden, det er ingen problem. Utifra måten du svarer på, så sier jeg at kortet ditt er et hjertekort, og det er kult nok i seg selv. Det er ikke sikkert jeg har rett, men jeg tror kortet ditt er et hjertekort. Hvis vi går videre, så sier jeg at kortet ditt er et kjempehøyt kort. Nei. Kortet ditt er et veldig lågt kort. Nei. Ja, det var lett. Det er et kjempelågt kort. Ok. Hvis vi gjør sånn som dette her, svar nei uansett, så er 1. Nei. 2. Nei. 3. Nei. 4. Nei. 5. Nei. Ok, vi skal ikke så høyt opp. 4. Nei. 3. Nei. 2. Nei. Ok, 3. Nei. 4. Nei. Ok, da er det hjertet 3 som var kortet ditt. Ja. Vi klarte det. Så enkelt kan det gjøres. Rett og slett. Sondre, jeg ser jo at meg og deg skal snakkes etterpå. Sett deg ned og fortsett å øve og kose deg. Og det trikset som jeg skal vise til de andre nå og forklare, det kan være du synes det er kult du også, men du er nok... ja, du er nok litt mer viderekommen. Det var en glede å se deg, Sondre. Vi snakkes. Ha det. Ha det. Du vet når du bare føler deg overkjørt av en liten fisunge. Det er imponerende. Sondre, du er da flinke. Ok. Jeg tenker at vi skal gå rett inn for dere som har lyst til å lese.